Tusen takk, kjære landsmøte. Det har vært 8 lange år, og nå er jeg bedre med lei også. Det trengs en ny kurs. Det er mange ungdommer som studerer i de største byene, og som lurer på hvor de skal arbeide og flytte etter en studietid. Det er mange av dem som velger å være igjen i den byen de studerer i, men denne utviklingen kan vi snu. Vi må fortelle studentene og lærlingene at det private næringslivet og offentlig forvaltning har arbeidsplasser og trenger arbeidskraft sårt. Her er det også en stor iver etter å få en mer grønn og bærekraftig verdiskapning og utvikling i distriktene. Og det her skal Senterpartiet legge til grunn. Alt det her finnes i distriktene våre. Et veldig fint eksempel på det her er heimfylket mitt Trøndelag, med NTNU og Trondheim og de flotte distriktsbyene og distriktskommunene våre. Og våre ungdom i dag er jaggu ikke enkelt. Vi er generasjon prestasjon, og vi pusher oss selv som bare det på de fleste arenaene. Mange studenter har en usikker økonomisk situasjon og er avhengig av deltidsjobben. Mange mister levebrødet sitt nå under pandemien, og da må vi styrke studentenes økonomiske vilkår. Jeg vil derfor be dere om å stemme imot endringsforslag 826 som er innstilt vedtatt. Nå må studentene komme seg over fattigdomsgrensa og leve på lik linje som resten av befolkningen. For å si på en litt annen og litt enklere måte, så skal man slippe å stjele med elgkjøtt hjemmefra etter elgjakta. Takk for meg og godt landsmøte.